så utrolig privilegiert og heldig som får lov til å drive med og kan leve av musikk. Lasse Rasmussen en av Norges aller mest streamede artister i 2017. Karrieren min så langt har jo bare vært et eneste stort eventyr. Men selv om musikken til Lasse ikke alltid blir tatt så alvorlig, så det ikke noen tvil om at Lasse tar arbeidet sitt på alvor. Jeg så takknemlig, liksom. Jeg bare, hvem hadde trodd det? Da jeg for 10 år siden så satt jeg liksom bare og klimpret på pianoen til mor, og nå så er plutselig låta mi Kukk i ræva den mest spilte låta i Norge. Så var det den tiden av mål. Tante Rød har kommet på besøk, men jeg keen på burde, så vi kjører. Lasse jo gullkalven, vår han. Det klart det drøye låter og sånn, men altså det jo bare tull og tøys. Lasse kanskje den eneste som tar det seriøst, da. Jeg skikkelig dåse Mikkel Rappapaya. Rappap. Nei, stopp. Sorry, ok, men det her kan ta 10 minutter, og det kan ta en måned. Jeg vet ikke, jeg bare, nå ikke jeg i dåse Mikkel-modus, bare. Jeg har alltid prøvd å være ærlig. Gå inn i meg selv og finne fram noe ekte og noe universelt, da. Jeg tror det derfor musikken min treffer så mange. For at Du var kjempeflink, altså. Jeg brukte så lang tid på teksten jeg skrev. Jeg brukte seriøst et halvt år på å skrive en sang. Men det ble kjempebra. Akkurat det her jeg hadde drømt om. Jeg så på en limousin, og dere har jobbet så lenge med sangen. Ja.